Dagens helsevesen legger opp til at kronisk syke pasienter skal behandles på sykehus, i poliklinikk eller ved akuttinnleggelser. Episode Care Model viser hvordan pasienten kan følges opp i eget hjem av kommunehelsetjenesten og kan forebygge sykehusinnleggelse. På SEM-nivå 0 har du vanlig tilgang på fastlege for ulike plager. På SEM-nivå 1 har du tilgang på digitale verktøy som gjør at du kan leve et aktivt og uavhengig liv, overvåke og forebygge egen sykdom. På SEM-nivå 2 kjenner du at formen ikke er topp, og du trenger veiledning fra helsepersonell. Du får det her ved å ha digital kontakt med for eksempel en sykepleier som har tilgang på målingene som du har gjort hjemme. På SEM-nivå 3 er du litt syk, og du får hjemmebesøk av akuttsykepleier, som kan veilede og eventuelt sørge for at du har tilgang på medisiner og utstyr som du vil trenge for å få tettere oppfølging. På SEM-nivå 4 så er du så syk at du trenger behandling, men frisk nok til at du kan behandles i eget hjem. Du får ha jevnlig kontakt med helsepersonell som overvåker sykdomsutviklingen din, både via video, digitale målinger og ved at sykepleier kommer innom. På SEM-nivå 5 trenger du mer tilsyn og kan legges inn på ditt lokale helsehus eller korttidsavdeling for oppfølging. På SEM-nivå 6 så trenger du sykehusbehandling og skal da selvsagt legges inn. Med Epital Care Model så viser vi at moderne teknologi og tankegang kan gjøre pasienten mindre avhengig av sykehus, for i epitalet så kan kronikeren redusere pasientrollen til et minimum og fokusere på alt det andre i livet.